Månedens store positive nyhet var nok utvilsomt denne meldingen her. Meldingen om at det nå faktisk ser ut til å være olje under Nordsjøen. I Stavanger og på Jæren er spenningen på topp. Vår forfatter i Stavanger, Andreas Jakobsen, eller Ajax for de innfødte, har skrevet en skisse for oss, en skisse for to jærbuer og en visjon. Du, Peder, denne olje i Nordsjøen er grove greie. Det kan komme til å bli rike både du og jeg. Det rene sjeikene kan vel komme til å bli. Sånn så de den er i Kuwait, eller hva den heter. Ja, jeg har noe bedre tro på tidlig eplen og melkeleveransen, ikke? Men skulle det lage seg sånn at de begynner å legge oljeledninger frem i Jæren, så skulle ikke jeg si nei takk til litt sjeika lite forandring. Og kanskje de kunne jamne seg til med et harem også, du? Ja, et harem, det er en kalvagard med korner i, hvis ikke du har hørt ordet før. Det er synd å ha mer enn ei korner, det står i skriften det. Ja, det kunne vel lage seg til med å skifte religion. Religion, den må tilpasses inntekter, den der, det er min mening. En religion for en flunken portemonnaie, og en annen religion for en feide lommabok. Ja, og også tenk på alle bilene vi kunne få, du hva? Jeg greier med folkevogner. Ja, det er noe du trodde. Nei, far. Begynner det først å lage seg til med olje her, så kommer vi til å ha biler alle steder. En bil på Klepp, og en på Bryne, ja, og en luksusmodell på statsutfører Hotel Atlantic i Stavanger. Jeg for min del kunne tenke meg en dypfryser. Hva? En dypfryser? Det er vel ikke en bonde for Jæren som ikke minst allerede har to dypfrysere. Nei, en fygemaskin, det kunne du komme til å trenge det. Ja, alle som driver med olja, de fyger. De fyger støtt. Hva for det? Hva for det? Ja, du må ikke spørre så tåpelig. Det er olja som gjør at de fyger. Det er noe som alle vet det. Hvis jeg blir rike, som du sier, så vil jeg heller ta det med ro. Ja, med den innstillingen der, da må ikke du være en eneste oljeledning over jordene dine. Nei, samme kan det være. Han ville bare komme i veien for traktoren. Men hører du? Hva er det? Er det olje i Nordsjøen som begynner å boble? Ja, jeg kjøper Oppstad. Jeg vil ha Oppstad til Harens hus. Hører du ikke? Det er Vibo som kommer, Peder. Ja, visst er det Vibo. Og her sitter vi og babler om fygemaskiner og haren. Skid i olje! Jeg sier det samme. Skid i olje. Så lenge vi har Vibo, er det enda levende på Jæren. Ja. Og vår Herre setter nok mer pris på at vi holder oss til portemonnaie-religion. Ja.